Åja, det er derfor du er her. Ja, hva vil du gjøre da? Nei, kan vi ikke gå inn på stadion, og så kan du ta og lage en fet video, og så få på noe kul musikk og sånn? Ja, men hva er det andre til? Slow motion og sånt, eller? Ja, slow motion, litt kul musikk, legge på litt publikumslyd og sånn. Ja, fikser det. Viking, jeg er utrolig glad for denne sjansen, og jeg kommer til å bli her i minst 10 sesonger.